Velkommen til denne Polipod-episoden direkte fra Arendalsuka. Vi kaller det polypolitikk. Og i dag skal vi rett og slett snakke om å elske og hate elsparkesykler. Og da har vi jo den beste ekspertisen i landet med oss, nemlig Nils Fearnley, som er forskningsleder ved TØI, Transportøkonomisk institutt. Velkommen. Takk. Jeg må spørre deg som alle de andre, hva burde vi snakke om når vi snakker om stortingsvalget? Det har jeg mange private meninger om. Men jeg er her i dag fordi vi har hatt en sesjon på Arendalsuken om hvordan vi kan regulere elsparkesyklene, slik at man ivaretar viktige samfunnshensyn, og at elsparkesykkelmarkedet kan blomstre samtidig. Så ta tak i problemene og løfte frem fordelene. Og jeg håper egentlig ikke at det blir noe sentral valgkampsak i stortingsvalget. Uansett hvem som sitter i regjering etter stortingsvalget, så har de noen utfordringer og noen problemstillinger som de er nødt til å ta tak i og ta stilling til. Det viktigste to tingene, da, etter min mening, det er et regelverk som kom i mai i år, som gir litt nye regler og presiserer andre regler rundt elsparkesykler, altså at det ikke kan være to på dem, for eksempel, ja. Og en del andre regler, nye skilter og sånt. Men det er fortsatt en diskusjon som jeg tror man må holde varm og ta videre, rundt spørsmål om det bør være promillegrense, om det bør være hjelmpåbud, og kanskje også aldersgrense. Flere av høringsinstansene påpekte at det var behov for å utrede det, og noen tok også til ord for det. Og nå ble det besluttet at det ikke er noe krav, noen av disse tre tingene, men jeg håper at neste regjering vil sette i gang litt evalueringer og vurdere om regelverket rundt bruk av sparkesykler er tilstrekkelig. Og det andre viktige utfordringen som jeg tror neste regjering må ta tak i og jobbe videre med, det er hvorvidt byene, kommunene, har tilstrekkelige hjemler og virkemidler til å regulere elsparkesykler så det blir en berikelse for byen og ikke problematisk, og at de har de mulighetene de trenger for at det skal bli best mulig. Det kom en ny lov i juni i år som i hvert fall ga en veldig etterlengtet hjemmel til kommunene til å regulere og stille krav til operatører, og også en mulig tillatelsesordning, som vi kanskje kan kalle en anbudsmulighet. Den har løst en del floker, men jeg tror fortsatt at det regelverket kunne vært bedre. Blant annet så hadde man en ambisjon i Bergen om å bruke mer markedsmekanisme for å regulere elsparkesykler, som med den nye loven ikke er mulig. Og det handler blant annet om at det ikke kan kreve høyere avgifter fra selskapene enn selvkost. Så man kan ikke bruke prismekanismen, for eksempel, til å regulere hvor mange elsparkesykler som skal stå i sentrum, fordi da bryter de den bestemmelsen om at man ikke kan tjene penger på nettopp, ja. Så det er et par sånne ting, og enda mer kanskje på kommunalplan, men nå er det et stortingsvalg. Så det er en del ting som absolutt må holdes varme, evalueres og finne kanskje enda bedre løsninger i fremtiden. De siste er jo litt mystisk. Nå er jeg så samfunnsøkonom selv, da, men at det ikke er lov å tjene penger, eller at det ikke er lov å bruke prismekanismer, som vi jo som vi vet omtrent er effektivt i overalt. Det overrasket vel også oss. Var det noen spesiell grunn til det, eller er dette liksom en prosess for regelverkutvikling? Jeg kan egentlig bare spekulere, men vi vet jo at for eksempel er kommunene vant til å kreve gategrunnsleie for salgsboder, altså sånne ting. Men det er da ikke mulig med sparkesykler med den loven.
det blir jo spekulasjon da, men rundt det tidspunktet hvor dette plutselig kom inn som en bestemmelse, så hadde Oslo kommune annonsert en veldig høy avgift for sykler som står i sentrum, ja. Som aktørene reagerte på, for det ville bli mange, mange millioner kroner i måneden. Så det kan være at det rett og slett var for å... men jeg kjenner ikke bakgrunnen til at det ble bestemt, men jeg vet at dette sammenfalt i tid i hvert fall. Ja, så har jo du en oversikt, det er jo, vi kaller det elsk eller hate, fordi det er jo et fantastisk tilbud for dem som bruker det, og så er det til fantastisk eller voldsom irritasjon for dem som ikke bruker det, satt i... Ja, det er veldig tydelig. I begynnelsen da dette kom, så kunne man nesten si hvor gammel du var ut fra hva du mente om dem. Nå er det nok litt mer nyansert, og folk har fått litt forskjellige erfaringer med dem. Men de er virkelig elsket. Altså, dette er et marked som bare har eksplodert på så kort tid. Altså, det ble lovlig i Norge i 2018. Og da var det egentlig ingen som forestilte seg at dette var noe veldig spesielt. Men i 2019 så kom det flere sparkesykkelselskaper til Oslo. Allerede første år, da fikk vi bakover seg, så da var det 5000 sparkesykler i Oslo. Mye mer enn det næringen hadde oppgitt selv. Og dataene våre tyder på at det var noe sånn som 30-40 000 turer hver dag allerede, altså 3 måneder etter at dette kom til landet. Og siden har dette dobbelt seg hvert år, omtrent. I dag tror vi at antallet turer i Oslo er sånn et sted mellom 50 000 og 250 000. Det er veldig væravhengig. Daglige turer. Til sammenligning så har vel Oslo Trikken da, som har eksistert i 100 år og får store subsidier, de har vel en sånn 150 000 reisende per dag i snitt, tror jeg, ut fra årsmeldingen deres. Så etter 2 år i markedet og uten subsidier, så har vi altså omtrent like mange reiser i sommersesongen, eller merke. Altså, når det er vinter og regn og alt mulig, så er det ikke det. Så det er virkelig omfavnet av brukerne som betaler hele kostnaden og profitten til selskapet og så videre. Og det har jo da betyr at det dekker et behov som ingen andre transportmidler har dekket på samme måte tidligere. Vi ser ganske klare tegn i dataene våre til at folk bruker det til og fra kollektivtransport. Over halvparten av dem vi har spurt sier at de har kombinert elsparkesykkel med kollektivtransport. Ja. Og vi ser også at kaller last mile first og last mile til kollektivtransporten, det er jo egentlig en stor gevinst også for kollektivtransporten, som da øker omlandet sitt rundt stasjonen. Og så er det en morsomt mønster i bruken som vi har kalt for last minute. Rett før hver hele halve time, særlig om morgenen, så er det en sånn liten topp i bruken som vi tolker som at folk må rekke en avtale, og er litt sent ute og kaster seg på en sykkel og kjører. Og da sparer de et par minutter antagelig. Det har jeg aldri opplevd. Nei. Nei, det er jo veldig lett å kjenne seg igjen i det. Så det er mange interessante mønstre, og veldig populært. Dessverre er det få tegn til at det erstatter veldig mange bilturer, og det handler primært om at hovedmarkedet er i bycentrum, hvor både norske og andre europeiske byer ikke er så veldig bilvennlige. I amerikanske byer er det mye større innslag av at de erstatter bilturer. Så det er mange, mange sider ved den elske... Eller, ja, altså det er flest turer erstatter gange. Ja. Og det er jo det mønstret med First Last Mile, for eksempel, at man tar en buss inn til sentrum, og så tar man den sykkelen videre, fordi det er der det er et veldig stort tilbud. Så det er nok en rimelig, men det er altså over halvparten som kombinerer det med kollektivtransport. Ja. Og det er en ganske liten del som erstatter bil.
Men dette, nå var vi på elskedelen, og så det jo hatdelen, og den jo egentlig veldig viktig at vi snakker om, for det, altså, dette alvorlige og store problemer som må løses hvis elsparkesyklene skal kunne ses på som en berikelse. Og det viktigste problemet, det handler om ulykker. Det en enorm stor ulykkesrisiko sammenlignet med andre transportmidler, dessverre. Vi anslår at det omtrent et sted mellom 7 og 10 ganger som stor ulykkesrisiko for elsparkesykler som for sykler. Ja. Og vi har jo alle, vi kjenner jo alle utspillene fra legevaktene som oppbemanner i helgene og som ber om at det skal stenges og sånne ting om natten. Det et stort og alvorlig problem som må løses. Og vi kan diskutere det etterpå, men klarer man ikke å løse, så er det nok stengning kanskje det er veien å gå. Ja, det en voldsom, mye høyere risiko, så med, altså 7 til 10 ganger, det liksom, ja, det veldig, det har du sikkert ikke sett på noen andre dataserier. Nei, jeg ikke ulykkesforsker, så jeg kan ikke utdype det, men at så sykkel er jeg jo også en del ulykker av, men det at det kommer over 10 skader inn til legevakten i Oslo hver dag, det jo en stor alvorlig bekymring. Mm. Dette for det meste ene ulykker, da. Men det jo også påkjørsler av fotgjengere og kollisjoner og sånn. Og det jo egentlig den neste store bekymringen, det trygghet for andre trafikanter, at fotgjengere ikke føler seg trygge. Både fotgjengere og elsparkesyklistene selv sier at det vanskelig med samhandlingen. Og elsparkesyklistene, altså hvis de kan velge hvor de skal kjøre, så velger de å kjøre i sykkelfelt. Så jeg tenker at elsparkesyklene setter veldig på dagsorden det behovet vi har for bedre sykkelinfrastruktur i norske byer, eller egentlig overalt i Norge. Fordi det blir så prekært å avskille fysisk elsparkesyklistene både fra biler og fra fotgjengere. Og det tredje viktige utfordringen og problemet med elsparkesykler, det handler om parkering og forsøpling. Og det har litt med tryggheten til andre trafikanter å bruke, at man kan snuble i det, eller at man ikke kan komme rundt med hvis man har rullestol eller barnevogn eller noe sånt. Og det handler om det visuelle. Og det også en utfordring som jeg tenker at dette må gå an å løse ganske raskt og effektivt. Fordi elsparkesyklene, de delte, de jo påkoblet nettet, og man har GPS-koordinatene, så man kan vite til enhver tid nøyaktig hvor de er, og man kan også ved hjelp av akselerometer vite om de står eller ligger og sånne ting. Så det mulig å geofense og styre parkeringen mye mer, særlig i sentrumsområdet hvor det et stort problem med at det hoper seg opp. At det må plasseres på egne parkeringsarealer. Det en utfordring til byene at de må faktisk finne de arealene og sette dem av til elsparkesykler. Ja, og også det som motiverer på elsksiden da, oss til å ta det helt til døra. Ja, altså det blir jo en avveining. Ikke parkere 100 meter unna. Det er noe tyde på at vi ikke har noe særlig, vi ønsker ikke å gå særlig mange meter. Nei. Det var noen elsparkesykkelstativer vi kikket på, og når man kom lengre vekk enn 60 meter, så begynte det å da hadde ikke de noen disiplinerende effekt for parkeringen lenger da. Men dette jo i sentrumskjernen hvor det altså hvor areal virkelig knapphetsgode, og det kamp om arealene. Lenger ut, så det ikke det samme trøkket. Og da kan man kanskje finne andre løsninger som mer fleksible for brukeren, at man faktisk kan kjøre helt dit man skal. Men har dere sett på, det har dere helt sikkert, tiltak som, det jo veldig nytt, og det mer forskjellige tiltak, og dere var veldig raske til å starte og faktisk forske på nærmeste samtid. Så har dere sett
sett noe effekt av, av de ulike tiltakene? Eller hva? Ja, det vi måler litt effekter, men det er egentlig stor mangelvare, fordi nesten alle byer i hele verden de har, finner sine lokale løsninger på problemer, så det finnes like mange tiltak som det finnes byer omtrent for de samme problemene. Så, og det et behov for å oppsummere og analysere og evaluere disse, sånn at man kan velge, altså man kan gå videre med det som virker og parkere de typene tiltak som, som ikke virker like bra. Bokstavlig talt? Bokstavlig talt, ja, ja, ja bokstavlig talt. Men altså sånn generelt da, så kan man tenke seg et eller annet kontinuum fra liksom veldig harde, sterke virkemidler til mer sånn myke insentiver og tilrettelegging. Og de undersøkelser som vi har gjort i Norge har vært på, de, på den myke siden, hvor man for eksempel har malt opp et parkeringsareal, eller man har satt opp et parkeringsstativ, og ser at det har litt effekt på for eksempel hvor, hvor ryddig folk parkerer sparkesyklene. Men det løser ikke problemet sånn for en by med den, de store mengdene sykler vi snakker om da. Mens litt sterkere virkemiddel er jo geofencing, som da sier at okay, du må stå inn i dette geografiske definerte området for å kunne avslutte turen. Da begynner det å bli ganske ryddig, sånn som vi ser i Bergen, der hvor de selskapene som samarbeider om Bergens regulering får til veldig ryddig parkering sånn i det store og hele. Og så kan man legge til enda mer, som man gjør i Paris, hvor det i tillegg da er sviende bøter for å parkere feil, for å parkere utenfor de zonene, og for å kjøre på fortau og en del andre ting også. Og da nærmer vi oss omtrent 100% etterlevelse. Ja. Altså hvis du ser på kart over Paris, hvor sykler er markert, så er det tilnærmet ryddig. I motsetning til de fleste norske byer. Så det er et kontinuum der da. Og så er det det at elsparkesyklene, de, siden de er oppkoblet, siden de er geolokalisert, så åpner det muligheter for mange interessante og potensielt veldig effektive virkemidler og tiltak. Så man kan regulere og styre det dynamisk og markedsbasert i sanntid egentlig da, med at det kan gå toveis kommunikasjon mellom de som lager reglene og de som da er utsatt for reglene. Og da tror jeg man kan teste, finjustere mye mer da enn man får til med sånne absolutte regler som er med tradisjonen for i norsk samferdsel, og som også er på dagsorden en del steder, som at det skal være maks så mange sykler, eller det skal være stengt disse timene eller noe sånt. Det at man kan geofence på mange måter, å lage, tweake til regler om tider det skal kjøres sakte, eller steder det ikke skal kjøres eller parkeres, eller gjør at man kan bruke andre mekanismer, også da pris- og markedsmekanismer, til å oppnå målene mye mer effektivt enn en sånn statisk tilnærming. Så det tror jeg og håper jeg at, eller jeg tror veldig på at det er en god løsning å bruke den muligheten og begynne å jobbe med det, men foreløpig er det litt statisk. Jobber norske byer sammen om det, eller er det hvordan du sa hver by sin løsning? Ja, norske byer, det er jo litt kontakt. Ja. Vi er også del i noen sånne nettverk hvor man diskuterer litt hva man gjør og sånne ting, men jeg skulle nok egentlig ønsket at det var enda mer utveksling av erfaringer og forsøk, så man ikke gjør den samme tabben som andre byer har gjort før. Og det er nok dessverre litt sånn at hver by vil finne sin løsning, og det nå finnes det litt sånn hyllevare kommunene kan kjøpe inn, som liksom får dem opp og gå fra dag 1, mens noen byer likevel ønsker å utvikle sine systemer og sånne ting. Ja, men det er følelser. Elsparkesykler er jo følelser på mange måter, for elsk og hat, og sikkert et behov for eierskap til løsningene. Det er veldig politisk, det ser man jo på de regelverkene som har vært i mange byer, at administrasjonen har kommet med et ganske kunnskapsbasert notat og forslag, og så kommer det til politisk behandling, og så
Og så blir det veldig politiske beslutninger ja. Som tas da. Ja, og så er det jo et ferskt og et marked i veldig... Vi vet jo ikke helt hvordan det er om et år, eller et halvt år, eller et år. Det er voldsom utvikling. Ja. Det er jo utrolig mye læring på alle sider av bordet. Ja, litt gøy å forske på da, hvis du ser bort fra... Ja, kjempegøy. Ja. Jeg egentlig er kollektivtransportforsker, så dette begynte litt sånn tilfeldig med at vi fikk masse data, og wow, dette er spennende. Sånt, ja. Og nå bruker jeg veldig mye tid på det, så det er jo kjempegøy da. Det var veldig interessant. Det er så innovative aktuelt, krefter, ja. Og det er så aktuelt, og det er så synlig, og, ja. og det at det er så populært. Ja. Det er populært, og sånn sett så er det jo veldig viktig da, hva slags reguleringer vi lander på, og hva slags regime på en måte vi lander på. Jeg noterte meg flittig her. Det, ikke sant, du snakket om egentlig hvem som har ansvaret og hvordan de løser det, og ikke minst da på en måte det du kalte anbudsløsninger, som jo kanskje er en sånn økonoms våtedrøm da. Ja, ja, det kan virke sånn, men det er nok litt delte meninger da, men hvis i diskusjonen om konkurransen skal skje i markedet på gaten, eller en konkurranse om markedet da, som anbud, så er nok jeg ganske tydelig på den anbudssiden. Nå vil jeg merke anbud ikke det riktige ordet i den nye regelen. Det er en tillatelsesordning, så det er en slags konsesjon, men la oss si anbud bare for enkelhets skyld. Jeg tenker at det er to hovedgrunner til at anbud er en god løsning i dette markedet her. Det ene er at det er stordriftsfordeler, tetthetsfordeler egentlig, at det selskapet som har flest sykler i et område vil være det selskapet som er mest attraktivt for kundene. Mm. Så det er stordriftsfordeler på konsumentsiden. Da. Mm. Og det kjenner vi igjen fra drosjemarkedet, at når du ringer etter en drosje, så velger du som regel den største sentralen der du er, og ikke en perifer sentral hvor du kanskje risikerer å vente 40 minutter. Og det samme gjelder her. Det er stordriftsfordeler både for konsumentene, men også da selvfølgelig for, på tilbudssiden, fordi deres tjenester blir også mer lønnsomme. En stor aktør vil ha større sirkulasjon på syklene, altså hver sykkel vil bli brukt til flere turer per dag og ha større inntjening per dag, enn små aktører som har flere sykler som bare står parkert store deler av dagen. Så det er egentlig mye å vinne for alle sider, inkludert ikke-brukerne, som da har en mer ressurssterk aktør som kan ta et større ansvar, og syklene blir brukt mer intensivt. Og den andre grunnen til at jeg tenker at anbud er en riktig vei å gå, det handler om innovasjon. Mm. Nå har vi sett en del innovasjon når det har vært konkurranse på gata. Det handler om kampen å være størst. Det er litt sånn smarte måter å prise tjenesten, så man blir lojal og sånne ting. Men vi har ikke sett noe som ligner på løsning på de store problemene jeg nevnte i sted, om ulykker og trygghet for andre trafikanter og forsøpling. I en anbudssituasjon så kan kommunen stille krav til det. De kan si at vi vil vekte dette kriteriet høyt, og vi vil utfordre bransjen på å finne den beste løsningen på for eksempel fotgjengersikkerhet. Ja. Og da tenker jeg at en del magiske ting kan skje som ikke skjer uten anbud. Som vi ser i England for eksempel, så tester noen selskaper ut en sånn fotgjengerdetektor da, som setter ned farten hvis det kommer en fotgjenger foran. Men det vil jo aldri skje i et marked hvor ikke det har vært et kriterium de har kjempet om å bli best på. Det er jo lett å tenke seg selvgående elsparkesykler da. Vi snakker om autonome kjøretøy, og hva med en selvgående elsparkesykler? Du bare taster inn hvor du skal. Det finnes mange videoer av det på nettet. Du er nok ikke en passasjer. Nei. Det tror jeg ikke, men det finnes noen eksempler på enten fjernstyrte eller selvkjørende sykler som for eksempel kan rydde seg selv på plass så den ikke står på tvers av et fortau eller bort til en ladestasjon eller sånne ting. Ja. Men jeg tror selvkjørende sånne passasjer på det, jeg tror nok ikke det
kommer ikke fra etterspørselssiden i hvert fall, altså folk synes nok det litt ok å ha kontroll når de står der. Ja, det jo det. Mm. Du, det masse, vi kan snakke om på elsparkesykler, det blir heller ikke det siste vi sitter i gang vi snakker om det, for det jo all grunn til å anta både mer skal si, analyse og kunnskap om hva som fungerer. Ja, vi har noen store prosjekter på Transportøkonomisk institutt nå, som skal se på veldig mange av disse problemstillingene jeg snakket om. Kan du også få komme tilbake også, ikke bare på podcast, men på et ekte fysisk møte, ta elsparkesyklen til et ekte fysisk møte og en webcast derfra for å få litt sånn resultater på enda mer kjøtt på beinet. Mm. For nå så sier jeg tusen takk til Nils Fearnley, som er forskningsleder på Transportøkonomisk institutt, som dere skjønner kan det meste om elsparkesykler. Jeg sier også takk til deg som lytter og ser på. Og i motsetning til hva jeg vanligvis sier, da, at du må alltid høre på Polypod når du beveger deg fra et sted til et annet, enten du er ute og går eller løper eller har noe i bilen, så bør du kanskje ikke høre på en podcast mens du farter raskt av sted i en litt rotete by med noe på øret. Det er faktisk noe du får bot for i England. Ja, så det. Så tusen takk, og velkommen tilbake. Takk, selv takk.